Deilig vær, hei! Velkommen til oss! Takk! Ja, skal jeg si litt om dette vi skal inn i nå? Her, det første, altså først så går vi gjennom Roseporten, og så har vi kommet inn i forgården til da Roseslottet, hvor da tidsvitnene og Kjell Grandhagen, som dere ser der, var da Roseslottets mentor. Og jobbet iherdig for å få Roseslottet til å bli en virkelighet. Og var med på visjonsbeskrivelsen og utvikling av anlegget, sammen med Arnfinn. Så vi har jobbet og satt også i styret i stiftelsen vår, Roseslottet. Og her er et Monrad, August Monrad, fra marinen. Og her ser du kanskje en du kjenner. Det blir litt mye sollys inn da. Så de står i all slags vær. Og når man går ut av Hjemmefrontmuseet, så kan man lese dette som vi også valgte å ha her, for å sette det i den sammenhengen det var. I himmelrommet over London, i Afrikas ørken, i Stalingrads ruiner og på Normandis strender fikk vi vårt land tilbake, sier Jens Christian Hauge. Det var det som gjorde at liksom, da, 360.000 soldater la ned våpnene i Norge til slutt. Og da er det å skride inn i Roseslottet. Her er skissene som jeg har tegnet når jeg har reist rundt og møtt tidsvitner. Og her kan du kanskje gjenkjenne den tegningen som jeg tegnet når jeg besøkte deg. Ser du der? Ja, jeg ser. Den satt jeg og tegnet når jeg møtte deg forrige gang, eller første gang. Så tegnet jeg den tegningen der. Så dette er originale tegninger med da epoksy på toppen. Her, Erling, så tar vi opp kollaboratørene, de som samarbeidet med okkupasjonsmakten, av store norske selskaper og etater, som Statens Vegvesen, som NSB, Hydro, og vi tar for oss også Oslo-konsortiet, hvor Orkla var den største pådriveren i dette store samarbeidet med okkupasjonsmakten, som handlet om lettmetallproduksjon for å forsyne den tyske krigsindustrien med lettmetall. Og Eimund, min bror, og jeg, vi har, som er kunstneriske ledere for dette her, vi har satt opp et tårn for å hedre krigsfangene. De ligger i en massegrav, de fleste av de, oppe på Kjøtta. Og der har vi laget en russisk løkkuppel. Jernbane først, og så er det togskinner, og så er det denne kuppelen for å hedre og løfte fram minnes krigsfangene. Så her kan du se fem konstruksjoner av gull. Ser du Derling, der oppe? Der, der, der og der. Et for hvert av krigsårene. Og her har vi kongebjerka på 32 meter, Erling. Den høyeste konstruksjonen. Den symboliserer kongens nei og vår statsforfatning og hans prinsippfasthet. Og det fra grekerne, som de snakker om naturretten, som peker frem mot menneskerettighetene, som man kom sammen om etter krigen, at alle mennesker er født frie med samme menneskeverd og rettigheter, og at vi er utstyrt med fornuft og samvittighet, og at vi må handle mot hverandre her på jorden i brorskapets ånd. Det er jo så vakkert. Så vi sier her, det er den store fortellingen i Roseslottet. Det er de verdiene, de fantastiske, vidunderlige verdiene som vi mistet. Og som er den edleste, og som er den egentlige gullbeholdningen vår. Og som vi sier, her i Roseslottet, så feirer vi i Wergelands ånd 17. mai hver dag hele året. Ja.
Det er min bror Eimund og jeg som er kunstneriske ledere for å utvikle alt dette her. Og så det er veldig, veldig hyggelig å kunne ta deg imot her i dag, Erling. Du har vært, vært blant sammen med de andre tidsvitnene og de som var med og slåss mot fascisme og nazisme under 2. verdenskrig. Ryggraden i prosjektet. Det er hyggelig å høre, og men jeg ser på det som, det er lenge siden. Når var det du begynte? Når var det prosjektet begynte? Ja, altså, Eimund og jeg har brukt 3 år på å utvikle alt dette her og få opp. Og i det så ligger det også og malingen. Men det store løftet har jo vært å få opp prosjektet. Ja. For å få opp anlegget. Så det er ikke lenger enn 3 år? Nei, 3 år, men da, for meg, både Eimund og meg, så er det et slags livsverk. Ja, ja. Så man har jo trent i mange år. Så jeg har trent i 40 år, og så har vi brukt det. Jeg håper dere har hatt en fin tur her i dag. Ja, det er en fin tur. Ja, det har blitt veldig fint. Spennende park og veldig viktig. Masse viktige historier. Hyggelig å se deg her da. Så Jan og vi har hengt opp alle bildene og bygd og ordnet her i all slags vær. Og det står støtt. Det står støtt. Ja, fint det. Hyggelig, Vebjørn.